Filmen er litt gjørende. Hvordan? Hele jobs? Det er fett sagt. Ja. Nei, det er dritt. Det leder strøm. Det leder strøm. Det er bra. Det må være den første. Hvorfor tar vi ikke på ekstremen? Det er ikke noe. Du tar ikke, da. Det er ekstrem. Nei. Det er første. Ta den nå. Akkurat for tiden. Nei, den blir grønn når du gjør det. Endre! Vi går! Du sier at alle står og vet på den. Hva gjør jeg? Hele kysten er ødelagt. Det er sikkert lurt å ha rømpeskier på, men vi kan ikke ha to par ski, vet du. Det må komme litt om etter hvert. Bak der, nå skal vi begynne å trene seg til. Og er det litt glatt? Når vi har beina sånn, der, så har vi det trykket ned hele tiden, ser du der? Da er trykket ned der, baksiden her, og 40 cm forover. Så stå alle sånn. Ligge her, og så trykke hele tiden, og så trykke ut sånn. Men det er akkurat samme i klassisk. Utrolig viktig. Hæ? Blatt. På tåballen. Ja? Tåballen. Nei, vi kan på tåballen. Når du er motbakkende, så kan du liste deg opp på tåballene. Men den foten der, den vil egentlig være liggende helt stille. Den ligger helt stille med den. Det som gjør det, er at den ligger i posisjon hele tiden. Og så får dere feste på skia deres. Der, alle sammen. Woohoo! Ikke legg på kraft, ikke legg på kraft. Hvis du lister opp bakken. Men ja, det fester. Legg på kraft da. Ser du der, den ligger der, ja. Veldig riktig. Da sitter skia av, ser du. Bra. Riktig. Du lister opp når du kjenner det er litt. Det er bra, så må du lister opp. Litt der. Forsiktig nå, forsiktig. Bra. Bra! Det er bra, Joachim. Herlig, Joachim. Ja, bra! Det her ser om det... Det er også lett på foten der, ja. Bra! Direkt nå begynner å løse det. Det er bra. Du former deg nå. Du former deg. Kroppen ligger riktig opp. Veldig bra. Jeg er ganske sikker på at om vi vender oss til å gå på litt glatte ski, det må vi være tøffe. Vi staker ganske mye på rulleski. Så kompenserer vi på en helt utrolig måte. Ser dere det? Da får dere enda større kraft rett ned. Du har løbbe ikke, du. Ja, men du klarer det. Jeg tror vi har litt ærlig. Sånn går du ikke sikkert. Sånn, ja. Bra, så fortsetter du. Nå sitter du ikke sikkert. Nei, hun er jo den til siden. Ja. Hun er så... Jep, da dere stava. Hør, vi kjører ned. Så er det bedre. Klem deg til hele veien, Anna. Kjemper, og så sklir du. Hva gjør det? Fortsetter å lett på foten. Fortsetter å løpe lett på foten. Ja. Jens må ha på staver, så ikke ha de helt på. Så bare ta parten ned og slippe de løpet. Oi. Er det bra? Da landet du på. Kom igjen da! Faen! Oi! Ja! Altså, hopper! Det ble dessverre ikke ny bakkerekord. Ja, så ligger du opp. Hvordan er det noe? Jeg har ikke sett på den, jeg skal stå på måte. Ja, så gjør det.
Eivind. Nei, ikke med vann. Jo. Ok, nei, stopp. Okay. Uten vann, uten vann. Det er bare sånn vei sånn som stopper. Det støter bare egentlig sitter lenge. Ikke med vann på Extreme hvis du taper. Hva er Extreme egentlig? Det er bare denne måten her. Nei, litt sterke sjokk. Tripper. Hvor sterk sjokk er det? Ikke så veldig. Det er sånn. Bare kom igjen nå. Men ok, nå har han tapt. Da er vi ferdig. Vi skal ikke spille mye. Når han har tapt. Nei, vi gir jo ikke døden. Kom igjen da, har vi startet eller? Plukk opp da. Nei, vi kan ha den på nett. Reaksjonstest. Ja! Faen, jeg er litt tøtt. Nå ligger Lars jeg helt litt. Begge du har vondt. Vent litt da. Sander! Hva sa du? Noko må først å filme. Det er halen av feltet. Smil og vær glad. Slitsomt. Ja. Det her går ikke. Fint anleggen. Ja, så mye så var det jo egentlig ganske fint da. Det ser mer enn noen i går kveld. Ja. Da var det veldig bra. Ja. Gikk dere på ski i går kveld? Ut av sporet nå! Jeg tror det er 50, ja. Jeg er så mye. Skal han kjøre SM1? Ja, bra. Si meg da, hvorfor låter?